valgte økonomi ved HVL fordi jeg hadde lyst til å gå på en høyskole, for jeg har hørt mye bra om det. Og så ville jeg til Bergen. Jeg valgte å studere økonomi på HVL på grunn av jeg ville bo i min fine by. Denne skolen her har masse gode folk. Det er et veldig godt studentmiljø. Og det er veldig lav terskel til å gå og snakke med lærere. Vi studerer økonomi på HVL, for det er veldig, veldig lærerikt. Det er et engasjerende studentmiljø. Bergen seg selv er en veldig, veldig flott by å studere. Økonomi og innovasjon ved HVL med tre ord. Inspirerende. Engasjerende. Gøy.